Hei! Her ser dere noen av speiderne i Vestmarka krets. Jeg er speideren i første Skaugum speidergruppe som har speidermøte. Men som dere ser så er det jo mørkt. Vi er jo på grunn av koronaen så er man jo ute. Så det å lage film ute nå var ikke så lett. Så derfor så blir det en liten sånn litt rar klipping på denne filmen. Men vi får håpe at innholdet er det viktigste. Skaugum er en av 30 speidergrupper i kretsen vår. Og selv om vi er ganske mange grupper, så er det faktisk mange tusen barn som ikke har speidertilbud. Totalt bor det nemlig 46 000 barn og unge i de fire kommunene kretsen vår dekker. Disse barna går på 144 barne- og ungdomsskoler, og vi ønsker jo at så mange av dem skal kunne bli speidere, eller ha muligheten til å bli speidere. Kretsen satte som visjon ved sammenslåingen i fjor at vi skal bli en aktiv krets, der speiderarbeidet øker og grupper som har utfordringer får hjelp. Kretsen har derfor vedtatt at vi må styrke eksisterende grupper, restarte eventuelt sovende grupper og starte opp nedlagte grupper. Dette er et stort arbeid som krever at alle tar i et tak. Det letteste er jo å styrke eksisterende grupper. Kretsapparatet kan bistå en og annen gruppe når det trengs, men for å få at hjelpen skal ordentlig gi effekt, så må det noe mer til. Det vil vi gjøre ved å starte to prosjekter rettet mot grupper. Det ene er satsingsgrupper. Det er en speidergruppe som har god drift i enkelte elementer av en komplett speidergruppe, men som har utfordringer i andre. Veivisegrupper er den andre. Det er en speidergruppe som har god drift i alle enheter eller har vært en satsingsgruppe, og som ønsker å videreutvikle gruppen. Gruppene må søke om å bli slik gruppe. På den måten kan vi i løpet av noen år få kun sterke og solide grupper. Kretsen har satt av både midler og ressurser til dette arbeidet. Det nest letteste det er å restarte sovende grupper. Men før vi tok tak i det, så ønsket styret å kartlegge hvor det er faktisk behov for grupper. Vi fant ut hvilke grupper som hadde medlemmer fra de 144 skolene, hvor det var KFM og KFKs grupper, og til sammen da så fant vi ut hvor det var huller i tilbud. Ut fra det kartla vi 8-9 områder som det bør kunne komme speidergrupper i. Vi har så begynt å kartlegge opp mot de sovende gruppene for å se om de kan vekkes i live. Men kartlegging er ikke nok. Det må skje noe mer. Styret har derfor laget en plan for hvordan vi kan starte grupper, og hvordan vi kan holde dem i drift. Sentralt for alle prosjektene er at vi ønsker en koordinator, ombudene skal bistå, og den ansatte skal bistå. Vi har nemlig ansatt en i 50% stilling i disse dager, som hovedsakelig skal jobbe med prosjektene og oppfølging av ombud og grupper. Ombudene skal nemlig ikke bare stå for arrangementer og kurs, men tre inn i prosjektene så langt det er kapasitet. Vi har opprettet småspeiderombud, speiderombud, roverombud, lederombud, men i tillegg også et medieombud og en eiendomsombud. Koordinatorene vil vi lete etter blant engasjerte ledere som trenger en ny utfordring, men også blant andre ressursgrupper. Det er nemlig slik at mange flinkere ledere som er ferdig med arbeidet i gruppene, de slutter eller blir direkte medlemmer av forbund, krets eller gruppe. Noen begynner i Sankt Georgs Gilde. Vi ønsker å unngå at ressurssterke ledere slutter ved å tilby en forbedret utgave av det å være direktemedlem. Dette håper vi å få til ved å tilby bedre informasjon, tilgang og rabatter ved bruk av hytter, kanoer og annet utstyr, mulighet for å delta i prosjekter som bl.a. er rettet mot gruppene, hytter osv. Alt koster penger. Kretsen er derfor budsjettert med midler til alle prosjektene i 2021. I tillegg finnes det vekstfond fra den ene gamle kretsen, som styret håper å kunne øke potten på og gjøre om slik at alle grupper kan søke vekstmidler. I tillegg vil ansatte kunne bistå gruppene med å få søkt midler til prosjektene. Som dere forstår, så satser vi stort på medlemsvekst. Ikke bare for tallenes skyld, men fordi vi ser at jo flere vi blir med, jo mer kan vi få til, og jo flere kan oppleve gleden av å være speider.